Ja, klokka den kvart på åtte nå. Og har du sett noen bøker som dette? De kan du få i kiosker eller butikker rundt om i hele landet. Det er forfatteren Sverre Årnes som skriver bøkene, og han bruker ganske så utradisjonelle metoder for å skrive dem. Vakre unge kvinner, uskyldige barn, djerve menn og stygge skurker. Mystikk, drama, spenning, erotikk og intriger. Du får alt i Blodsbåndserien, en norsk slektskrønike som går over 400 år. Det er ikke bestemt hvor mange bøker som må til for å fortelle hele historien. Men 10 bøker er allerede i salg i butikken, og forfatteren har 8 ferdigskrevne manus som bare venter på å komme i trykken. Det hele kommer an på om damene godkjenner innholdet. Sammen med forlaget har forfatter Sverre Årnes funnet fram til en håndfull kvinner som er storforbrukere av denne typen kiosklitteratur. Disse damene får tilsendt manus til de nye bøkene, leser dem gjennom og er ikke redde for å si hva de mener om åndsverket. Kritikken fremsies uten omsvøp og med blikket klart festet på forfatteren. Ja. Innimellom oppsøker kriger, og du blir litt lei av det. For jeg tror hvis du henvender deg til målgruppen damer, så tror jeg ikke vi er så opptatt av krig, sånn som menn er. Råd og meninger noteres ned, og Sverre forandrer det han synes trengs. Noen ganger føler han at han har gjort en rent for god jobb i utgangspunktet. At jeg lager problemer for meg selv, med å lage masse historikk og research. Der hvor dere ikke engang ønsker det, de kunne spart med brye. For ingen som bryr seg. Sverre kaller det sitt store handicap at han er mann. Det er suverent flest kvinner som leser serieromaner. Så han skriver det han tror kvinnerne vil ha. Når hun lå naken og kjente brystene hvile mot hans hårete bryst. Når han kysset henne på munnen og halsen og forsikret hvor kjær han var i henne. Da var det umulig å tro at han ville gli fra henne, rømme unna og forsvinner med det første skipet til Skottland. Men det er deilig å slippe av det klisset som vi ofte følger med såkalte dameromaner. Da. At det ikke er så mye kjærlig, for det blir kjedelig lenge. Så det er bra at det ikke er så mye av det. Akkurat passer meg inn. Det er så morsomt å høre på, for du snakker på en måte mot det. Stikk mot det venter av begge unge damer. Jeg synes det er litt fascinerende det der, at du vil ha mer blod, mer action, og få ikke mer blod, men jeg har ikke mer kjærlighet. Så ikke jeg for mye av det heller, fordi at jeg hadde ikke tid til det på den tiden. Nei, absolutt vet ikke det. Men når man hadde det så kommelig og elendig på mange måter, var veldig viktig. Eneste sjansen var litt moro, liksom. Ja. Det var litt så moro på den tiden. Ja. Jeg synes ikke det hører så koselig som kvinnen jeg, med den der forferdelige alkohollukten og stanken av menn. Og... jeg vet ikke om noen hadde lyst til det hele tatt. Nei, det ender deg. Det er den oppfatten som jeg har av det. Utenfor din beskrivelse av menn, da. Det er ikke akkurat den type menn jeg ville hatt. Sverre Årnes, velkommen i studio hos oss. Du, det er vel få menn som vet mer enn deg hva damer vil ha. Hva er det? Hva vil damene ha? Ja, du mener dere bøker? Du kan velge. Ja, la oss begynne der. Det er klart, de vil ikke ha det riktig så action-tynga som mannlige lesere. De vil ha mer at det foregår innenfra personene, og de vil også gjerne følge med kvinnelige skikkelser. Mm. Og kvinner er jo for meg egentlig et mysterium, så jeg synes på en måte jeg er på glattisen hver gang jeg skal inn i et kvinnesinn. Du, var det riktig at vi har fått at de ikke er så opptatt av historiske facts og den researchen du gjør bak bøkene? Hvis det ikke er naturlig baktiden og på en måte er en integrert del av handlingen, så kan man egentlig blåse i og kjøre inn årstall og politiske tilstander. Nå er handlingen i bøkene dine på 1600-tallet. De bøkene uten nå, de er tidlig på 1600-tallet. Men jeg sitter jo nå og roter bort i 1730-tallet da. Så har du tenkt å komme deg helt opp til vår tid, eller? Ja, i utgangspunktet så er det planlagt. Mm. Du, når du skal møte disse damene, som du møter jevnlig, ja. Er du nervøs før Nei, du skal møte? Nei, jeg er ikke nervøs, men jeg blander meg ikke egentlig borti hva de sier. Og jeg sitter aldri å forsvare meg, og jeg sitter og passer opp. Jeg håper at de er veldig uenige, for da får jeg på en måte et snitt. Mm. Hvor har du funnet på dette? Altså, har du noensinne hørt om andre forfattere som har et sånn seerpanel eller lesepanel til å hjelpe seg?
Jeg tror på en måte du skal være trygg i geskjeften for å tore det der. Mm. For hvis du starter omtrent med et mindreverdskompleks, så tar man ikke imot råd. Men det faller med grunnen veldig lett, for jeg har jo skrevet i 20 år og levd av det. Hvor mange bøker har du cirka skrevet i løpet av den karrieren? Jeg tror sist jeg talte over dem, så blir det vel et 60-tall. Og ja, tidligere, bare ta det tidligere, så har du skrivet mer thrillere og actionbøker. Ja, saftige saker. Både under pseudonym da, sånne amerikanske tøffe pseudonym, og under eget navn, stort sett. Så. Hva foretrekker du selv da? Hva liker du best å skrive, thrillere eller? Det kommer jo billigst thrillerne da. For da liksom sitter jo på en måte og har samme ståsted som leseren. Jeg liker jo å lese thrillere. Så det er klart det er det jeg er instinktivt flinkest til. Du, jeg har hørt på det panelet, så det jentene kanskje synes du ikke var god til i begynnelsen, hvertfall, det var å beskrive kjærtegn og sex og sånn. Kanskje jeg litt moralsk. Nei, jeg prøver så godt jeg kan. Jeg er jo tross alt bare et menneske som har bare opplevd et liv, ikke sant? Og når jeg da skal leve meg inn i veldig mange liv, så jeg må i grunnen prøve å gramse litt. Vil du anbefale andre forfattere å bruke denne metoden? Og dette kunne jo brukes på mer seriøs, håper jeg, i gåsetegn litteratur også. De seriøse, den bruker det jo en helt annen utstrekning. De seriøse mener de stive permer, naturligvis. Så jeg synes de skal bruke det, hvis de fikser det, han har sagt. Hva er det du tror du har forandret mest etter samtalene med damene? Jeg har sluttet å drive med sånne krigsstrategiske utlegninger. Og jeg bryr meg ikke om så mye politikk, og jeg bare skisserer mer sporadisk i miljøet. Og prøver heller å sette dem inn i hverdagslivet, og hva slags klær de har, og hvordan de sminker seg, og dagliglivet på en måte. Selv i et kongeslott, så er det grunnet dagligliv der også. Spennende, Sverre Årnes. Og hvis folk vil oppleve din verden i blodspånd, så foreligger altså en rekke bøker man kan sette seg inn i den saken på. Lykke til videre. Vi skal nå introdusere...